Bøgda. Bøgda, bøler inn på bøgda, fløtter til fra bøgda, samme var jeg. Jeg sa hei, men du gikk rett forbi. Det er derfor jeg kom til deg, og jeg dro deg litt på si nå. Dro deg på si, og bare for å si at jeg ville veksle ut ordet jeg med vi. Han var en jævel til å skru bil, det hadde han styr på. Men han hører ikke forskjell på gresk og finans. Du sier meg, har du det bra? Jo, takk skal du ha. Du må snart bli mann, så du kan gjøre det som en kan. Men jeg var nær, jeg vil være evig ung. Jeg vil være evig. Ja, de vet. Ok, ok. Og vi skal sørge for å kvalisere. Åh, trenger ikke redningsvester, for ingen av oss kan kjøre båt til bare fester. Hei, skåle for nå har vi bitt opp for oss selv. Gått meg bild på 20. fjell. Har gått på en smell. Strålene fra solen reflekterer gjennom bølger blå. Planer over vannet for en skjærgårdsfest. Med sommerøl i kjøleboks. God musikk. Gulvet på ti og da en kamera skjart. Rist deg løs, være her, få se deg dans. Dans, dans, opp på bordet. Legg deg ned, få se deg dans. Du får meg til å kjøre meg opp. Det er ingenting som kan kjøre meg.
og pratet avansert om ny lyrikk og all slags dritt. Men jeg var der for øl. Æsj, for en kveld var nemlig gjest. Når du ringer meg, si meg hva skal jeg med Tinder, jeg vil binde meg nå. Si meg hva du vil, si hva du vil, så lenge du... Samme hva de sier, jeg vil få det til. Jeg trenger ikke båt, penger og biler. Men det har jeg ikke tid til. Lever her og nå. Lever elegant. Jeg vil ha øl. Jeg vil ha fri. Sånn får det nesten bare bli. Jeg vil ikke ha deg tilbake, så jeg går og synger på sangen du har. Du satt på styret når vi syklet tur. Du hadde alltid et smil på lur. Og jeg hadde med meg kamera. Har alle bildene den dag i dag. Håper ute du ligger i bånd av sjakta. Har på meg raske briller og nye slalomklær. Jeg kjøper pils i barn til alle som er her. Jeg skal alltid være med i bakken. Nei, jeg var. Blande vann og drekk deg til mekkamann. Sing ra ra.